En oppgave her er at vi skal finne ligninger på standard kartesisk form til et plan som går gjennom punktet 3-2,5, og som står vinkelrett på linja gjennom 0,1,2 og 5,5-3. Og en del av formelapparatet for å få til dette her, er den her. Men for å bruke den, så trenger vi en normalvektor til planet. Vi har punktet P0, 3-2,5, men vi trenger en normalvektor. Og hvordan blir den? Jo, det er sånn at normalvektoren den står jo vinkelrett på planet. Og siden planet skal stå vinkelrett på linja gjennom de to punktene her, så kan vi lage normalvektoren ved å finne vektoren mellom de to punktene her. I denne oppgaven så får vi jo P0 lik 3-2,5, mens N-vektor, den kan vi regne ut på grunnlag av de to punktene her. For eksempel vektoren som går fra den til den, det er 5-0, så vi får 5 i vektor, og 5-1, det er 4 i vektor, og -3-2, det er -5k-vektor. Og nå har vi det vi trenger for å bruke den formelen her. Vi setter inn, vi får 5x pluss 4y -5z er lik 5 ganger 3 pluss 4 ganger -2 minus 5 ganger 5. Så vi får 5x pluss 4y minus 5z lik 15 minus 8 minus 25. Det er minus 18.